Hei, jeg heter Lisa Holse og er ansvarlig for kurset ADM900, Forms of Organization and Management. I dette kurset vil dere få dybdekunnskaper om forholdet mellom ledelse og organisasjon. Og i år kommer det 3 eksterne gjesteforelesere som skal berøre ulike temaer i kurset. Chris Carter kommer til å fokusere på strategi og ledelse, mens Peder Greve vil belyse mangfold eller diversitet i team og organisasjoner. Linda Veldin vil forelese om institusjonell teori og sirkulasjon av ledelsesmodeller, mens jeg kommer til å fokusere på endringsprosesser i organisasjoner. Velkommen til ADM900.